pedagogisk intelligens. En podcast om kunstig intelligens i skole og undervisning. Hei på deg, og hjertelig velkommen til dagens episode av podcasten Pedagogisk intelligens. I dag det Eva Brattvold og Magnus Nord du møter i studio, og vi vil i dag snakke om bruk av simulatorer for læring. Men aller, aller først, Eva, så må vi jo gratulere John Hopfield og Jeffrey Hinton for å få Nobelprisen i fysikk. Ja, det jo spennende, fordi man tenker jo kanskje ikke det at kunstig intelligens og fysikk nødvendigvis henger så tett sammen, men det faktisk kunstig intelligens vi snakker om her. Det de har fått jo å få Nobelprisen for det som begrunnet med grunnleggende oppdagelser innen maskinlæring og nevrale nettverk. Og da får vi kanskje si nevrale nettverk først da, at det jo på en måte en slags datamodell som skal etterligne hvordan hjernen vår virker. Og dette er jo forløperen til disse tingene vi snakker om ellers, ikke sant? Vi ville ikke hatt ChatGPT, kan vi si ganske sikkert, hadde det ikke vært for disse to gutta. Nemlig. Og det handler jo litt om at de har, altså hvis vi skal summere det litt sånn banalt opp, så handler det om at de har arbeidet med å finne måter som som kunstig intelligens kan trene seg selv opp på gjennom store datasett. Ja, rett og slett. Litt banalt, men omtrent det. Ja. Ja, en podcast om kunstig intelligens må jo gratulere kunstig intelligens gudfaderne når de får Nobelpris. Men i dag, Eva, i dag skal vi snakke om simulatorer og læring. Og det jo egentlig ikke noe nytt. Vi har hatt simulatorer lenge. Ja da, og det sikkert mange som lytter som kanskje kan tenke tilbake igjen på egen oppvekst. Altså, vi har jo hatt bilsimulatorer også i litt sånn forlystelsesøye med, hvor du liksom kunne øve på å kjøre bil. Vi har hatt flysimulatorer, ikke sant? Og hele greia med det her jo at man skal trene på episoder, ikke sant? At hvis du i en bilsimulator da, så kan du øve på at det oppstår uventet hendelser, for eksempel. Og samme med romfarten, der har vi jo sett mye bruk av simulatorer, ikke sant? At det litt fint å ha øvd på at ting kanskje kan gå galt og automatisere opp noen ting også, til den dagen det alvor. Og vi skal vel også si, Eva, at dette det vi snakker om når det gjelder simulator her, dette relativt avansert skripting. Det i hvert fall ikke noe de fleste lærerne går ut og gjør med en gang. Og det ofte puttet inn både grunnlagsdokumenter og lange ledetekster inn i en chatbot som ligger til grunn før vi starter, det ikke sånn? Jo, veldig ofte så vil du legge inn underlagsmateriell. I de som jeg lager så legger vi inn en god del i en agent, om vi skal kalle det for det, som på en måte danner utgangspunkt for det man skal trene på i simulatoren. Og det jo litt for å sikre at den blir trent på det vi ønsker at den skal trenes på. Sånn at du også har litt mer kontroll over kvaliteten. Men ikke alltid at at det nødvendig å ha så mye informasjon, men det skal vi komme litt tilbake til når vi ser på litt ulike måter å bruke det på. Men for oss som ikke så gode som deg på dette her, kan du på en måte simulere en ledetekst her, Eva? Liksom, snakk oss litt gjennom hvor stor og hvilke komponenter, en typ sånn ledetekst som ligger til grunn for det vi skal snakke om i dag, kan se ut. Du bør ikke gi oss ledeteksten, liksom, men også fortell oss litt om hvilke komponenter som i en sånn skripting-simulerings-ledetekst. Ja, vi kan jo ta et eksempel på noe som jeg har laget simulator på, og som relativt enkel i sin form, og det jo for eksempel det å øve på begreper, det å forklare ting med egne ord. Da kan jeg lage en simulator, og det som jeg ville gjort da, det jo å putte inn da disse, altså hva jeg forventer at skal komme ut som svar, for eksempel kjennetegn ved ting, som jeg mener bør med i forklaringen.
Og da legger jeg det inn I denne agenten. Og så kan jeg da be simulatoren om at den som skal delta skal beskrive et begrep, og så kan jeg da sammenligne besvarelsen der med den informasjonen som jeg allerede har lagt der, altså min fasit om du vil, eller mine vurderingskriterier. Og så kan den gjøre da en slags avveying om hva det du har med og hva du ikke med, om man ønsker å instruere den til å gi en slags score på hvor godt du treffer, eller om du bare skal forklare ditt tekst. Det noe som du bestemmer I ledeteksten. Og da kom du igjen, egentlig inn på den første av de måtene jeg har tenkt at vi skal snakke om bruk av simulatorer på, koblet opp mot en språkmodell og da presentert til eleven gjennom en chatbot. Og det første det å trene på begreper og forklaringer. Ja, og jeg tenker jo det at sånn pedagogisk sett så kan det være veldig nyttig. Ikke sant? Ofte så kan man jo lese fagstoff og så kan man huske en ting eller kunne forklare ting. Men det jo med det som alt annet at det krever trening og det jo en veldig enkel måte å trene på. Man kunne jo ha lagt side opp og side ned med spørsmål som man skulle besvare skriftlig for hånd for å liksom vise sin forståelse da. Men jeg tenker at en simulator ganske effektiv. Da legger du inn alt grunnlagsmateriale og så kommer det da ut og da kan du også gjøre predefinerte valg at dette de begrepene du skal forklare med egen ord for eksempel da. Og jeg liker jo også at det kommer en tilbakemelding hvor man kan si kanskje noe om at her treffer du på noe, det noe du mangler eller kanskje at nei, disse tingene var ikke riktige sånn at du får en umiddelbar tilbakemelding som kan hjelpe deg rett og slett å trene men det en form for automatisering. Men hvordan på en måte programmerer du da inn at den skal påpeke hva som ikke stemmer da, I ledeteksten? Nei, det bare forteller du. Det ganske enkelt å si, for eksempel at hvis man tar med andre elementer, så skal man gi beskjed om at det ikke hjemme her. Eventuelt så kan man også si det at, og fortelle at det hjemme et annet sted. Litt sånn som vi lager flervalgsoppgaver egentlig, ikke sånn med å fortelle hvorfor et svar riktig, eller hvorfor et svar feil. Neste oppgavetype vært et godt brukt oppgavetype I mange fagdisipliner I mange år, både for studenter og elever, og det jo case, at man får en case-fremføring. Vanligvis så bruker vi ganske lang tid på å rette disse tilbakemeldingene som studentene skriver på et case, og så det ofte sånn, vi gir et case på en oppgave, eksamensutlevering ofte, og så skriver studentene et svar på case, og så gir vi tilbakemelding. Her kan det bli mer sånn dynamisk samtale rundt case, hvis jeg skjønner det riktig. Ja, man kan tenke det at enten skal man jo øve selv på besvarelser, og jeg har lagd litt ulike typer simulatorer som lager case. For det første så synes jeg at det å bruke kunstig intelligens til å lage case I utgangspunktet, enten du skal bruke det analogt eller at du tenker at du skal ha det digitalt, så vil det spare deg for mye tid. Det jeg synes fint ofte at den kan kontekstualisere. Jeg har jo gjort veldig forskjellige ting. En ting å på en måte beskrive ting, enten et case, eller rett og slett beskrive prosesser og be om å få en forklaring på hva det vi ser her, eller hva skal dette bety, eller hvordan forstår du dette. Og litt avhengig av hva slags type case du ønsker å produsere, så det jo avhengig av hva du legger inn I den agenten til å begynne med. Ikke sant? Hva dette egentlig handler om? Så rent konkret så har jeg jo også laget noen caser, sånn øvingscaser, som går på hvordan du skal oppføre deg på en arbeidsplass. Og der synes jeg det fint med kontekstualisering. For jeg kan jo snakke om, for eksempel, at alle må være gode I problemløsning. Men det vil jo være forskjellige typer problemløsning, om du jobber som kelner I en restaurant, eller om du jobber som en snekker, eller om du jobber som en regnskapsfører. Og da kan jeg på en måte legge inn I agenten min hva grunnprinsippene for problemløsning. Og så kan jeg be den om å kontekstualisere det for den type stilling. Så
så at man får et case som mer relevant for det han selv holder på med. Og så kan vi jo da igjen vurdere opp, ja, har du forstått, har du skjønt hva som greia, og gi en form for tilbakemelding. Neste ting vi skal gå inn på nå, det å bruke dette som et utgangspunkt i en veiledningssamtale. Jeg husker for en 10-15 år tilbake, så husker jeg at jeg var veldig imponert over Høgskolen Dalarna. De hadde lagd et virtuelt apotek i en programvare som heter Second Life. Så de hadde lagd det lokale apoteket i en dataspill som mange av de spillene vi spiller, og så gikk da studenten inn og var apotekeren, for dette var apotekutdanning, og da skulle man trene seg på å veilede kunder når de skulle kjøpe medisiner. Og da var det en fysisk lærer da, som satt desentralisert et annet sted, og var kunden som skulle inn og få veiledning på medisin. Det var jo veldig spennende den gangen, men det var også veldig ressurskrevende, for man var en til en menneske, så det var egentlig likegyldig om du hadde suttet i et klasserom og gjort dette her, eller om du gjorde det på nett. Nå har vi muligheter til å trene opp yrkesutøvere til å faktisk trene på den veiledningssamtalen som de skal ut og ha i sitt fremtidige yrke. Ja, og jeg synes jo at dette en veldig spennende måte å jobbe på, sånn som du snakker om denne apotekutdanningen i Second Life. Ja, da fikk du jo også et større virtuelt miljø, da, sånn at det kanskje virker litt mer ekte. Det jo noen som synes det litt mer sånn klønte når du bare sitter foran en skjerm og skal skrive skriftlige meldinger frem og tilbake. Men jeg tror likevel at det god trening dette da. Og noe av det som vi kunne ha tenkt som eksempler, det jo for eksempel i lærerutdanningen, så det jo sånn at når du kommer ut og skal jobbe i skolen, så dukker det opp noe som heter foreldre. Og det jo ikke sikkert at alle liksom har fått øvd så mye på hvordan du skal håndtere foreldre. Og da kunne vi laget en sånn type simulator som på en måte lager den foreldresamtale konteksten. Og så kunne vi jo ha gitt deg utfordringer, for eksempel at du har en elev som har store utfordringer, og dette skal du nå fortelle foreldre om på en god måte. Og de kan jo ha være av litt forskjellige typer. Noen kanskje veldig ambisiøse, noen kanskje veldig litt mer sånn aggressive, altså litt mer sånn kritiske eller ut av stand til å se at barna har noen utfordringer. Og så kan man da øve på hva skal jeg si i en sånn type samtale. Og da må vi på en måte legge inn i denne agenten vår til å begynne med da, noen retningslinjer for hvordan dette skal foregå. Og så vil jeg jo si det at i sånne typer simulatorer så det ikke så gærent om KN konfabulerer litt. En må jo tenke det at de foreldrene som for eksempel kommer inn i en sånn samtale er jo ikke pedagoger og forstår kanskje ikke liksom pedagogikken bak, eller hva som ligger som faglige begrunnelser. Og de kan jo finne på å si egentlig hva som helst, akkurat som KI kan finne på å si hva som helst, og det skal du overbandere. Så i sånne samtaler så synes jeg det helt ok at den ikke svarer på en måte som fasit. Det faktisk nærmere en fordel at den kan finne på å svare helt andre ting enn det du hadde forventet, for det skal du også håndtere. Og det gir jo det ikke sånn at man da nødvendigvis får alle svar ved å jobbe på den måten, men det å trene litt på det, liksom føle litt på å stå i den situasjonen, prøve å få en forklaring tilbake, det men du må legge inn de prosessene. Ja. Så gjelder jo dette egentlig alle disse mulige simuleringene vi har snakket om nå, nemlig å forklare tenkte begreper og forklaringer, case, veiledningssamtaler. Alle sammen har jo en mulighet at vi ber den kunstige intelligensen avslutte sesjonen enten med en knapp eller gjøre det etter så lang tid og oppsummere samtalen for eleven.
Ja, i hvert fall å gi en tilbakemelding synes jeg en nyttig å legge inn. Det jo noe som du kan legge inn i ledetekst. Det som jeg har gjort litt på noen kurs, det at vi kan kopiere ut hele samtalen, litt avhengig av hva du på jakt etter å vurdere. Og da det sånn at man kan bruke det til å få en oppsummering, ikke sant? Hvor godt treffer du? Du kan også dele opp en simulator sånn at man hvis det noen prosesser som man skal igjennom da, at man kan legge inn trinn og si med, hva tenker du om dette, og så får man et svar, så går man til neste punkt, så får man et svar, og på slutten så får du på en måte en oppsummering av hele din besvarelse uten at du får tilbakemeldinger underveis. Og jeg ser jo det her at gjennom å kunne tørrtrene litt da, om man skal si det sånn, på ting, øve seg på ting for seg selv, så tror jeg at man legger et mye bedre grunnlag for å skape forståelse. Og jeg tror at det også er noe av den tingen som mange skal tenke på når man lager, og så bare få forslag til spørsmål og oppgaver ellers. Skrive inn i ledeteksten for eksempel at det skal være fokus på forståelse og anvendelse av dette. Da får du også mye bedre caser og spørsmål enn du ellers ville ha gjort. Så vi kan få til en annen treningsarena for elevene ved å bruke simulatorer, føler jeg på en måte er det du sier, Eva. Men ofte så blir vi jo veldig sånn tradisjonelt tenkende i norsk skole. Da kommer jo veldig ofte, det mye læring i samtalen mellom chatboten og eleven hvis den laget på riktig måte, men veldig ofte i norsk skole så skal det dokumenteres. Og jeg vet at du har fått lagd en litt sånn kul måte at etter en samtale så har du lagd en mulighet der du kan eksportere samtalen til en PDF for eksempel. Ja, og det handler jo rett og slett om at i noen av de tilfellene jeg holder på med så ønsker vi også å se hvordan har du samhandlet med simulatoren? Fordi at det ting vi ønsker å se etter, og da det greit å ha en dokumentasjon på det. Hvordan gjorde du faktisk den jobben? Altså, hadde du en god veiledning for eksempel, eller ikke? Så er det jo også sånn at når man skal reflektere over det, så kan det også være greit for den som har gjort det, og ha en utskrift sånn man kan vise tilbake til, da, si det at i samtalen så viste jeg sånn og sånn, og kunne gi noen eksempler, så at de på en måte kan si, her har jeg dokumentert at jeg faktisk fikk til disse tingene gjennom denne samtalen. Og dette var svaren jeg fikk, eller å si, her stilte jeg kanskje et litt dumt spørsmål, kunne jo også kanskje være en sånn type refleksjon, så jeg ser i etterkant at her ville jeg spurt om noe annet. Så det å få ut den dokumentasjonen tror jeg kan være nyttig i noen settinger, men du skal vite hva du skal bruke den til. Ja, fordi at når vi begynner nå å bevege oss, nå skal vi bevege oss mer i en gråzone der det begynner å bli problematisk. For EU Act har jo på en måte, den jo ikke implementert helt i Norge enda, men den kommer til å bli det. Og der sier man jo egentlig at mennesket skal ikke vurderes av kunstig intelligens. Men hvis vi bruker dette her, så kan vi dele det opp i flere trinn, da. Altså, et trinn kunne jo vært at det var den kunstig intelligensen alene som ga tilbakemelding og vurderte det. Men ja. Ditt så ville vel hverken du eller jeg, Eva. Nei, og det jeg ser det det her at i beste fall så tenker jeg det at man kan bruke et boy til å sjekke helt elementære ting. For eksempel i møkkene våre, Magnus, så kunne jo kunstig intelligens ha sjekket for eksempel av har du levert inn de tingene vi har bedt om å levere inn, for eksempel. Så man kunne få en tilbakemelding at du mangler refleksjonsvideoen din i innleveringen. Det tenker jeg at det helt uproblematisk, men det jeg ser ellers i forhold til en slags sånn oppsummering av innholdet, så kreves det at du har veldig gode vurderingskriterier. Vi gjør noen sånne forsøk om dagen med at vi har en oppgave som har veldig tydelige vurderingskriterier,
hvor vi sier at disse tingene skal være med I besvarelsen, har vi lagt inn eksempler på gode besvarelser og dårlige besvarelser, for å liksom gi rammene eller si hvor lista skal ligge på det, men det man kan stille spørsmål ved det, for jeg ser det ting som vi ikke vil oppdage, for eksempel hvis det folk som leverer samme type, altså samme besvarelse, så det ikke sikkert at KI umiddelbart fanger opp det, og vi ser også at noen prøver seg med AI-genererte tekster, så vi må liksom utvikle den, men jeg tror det viktig for legitimiteten at det sitter et menneske også og vurderer, selv om man kan få litt hjelp til å gå igjennom da, når det store besvarelser, for eksempel, om alle punkter med, for eksempel, eller ikke, sånn at man får en idé, at man kan få et slags forslag til ting, eller få hjelp til å gi bedre tilbakemeldinger. Ja, for det jo det neste trinnet, tenker jeg da, at du får enten at du vurderer først selv, og så ser du hvordan KI-en vurderer det, og så tar du det som utgangspunkt for den formative tilbakemeldingen du gir til eleven, kanskje. Ja, og dette jo vanskelig uansett hvordan det og vi vet jo det at lærere vil jo vurdere det som oppgave ulikt også, så at det å være veldig tydelig uansett på hvordan skal en oppgave vurderes, hvilke kriterier ligger til grunn, hvordan vet jeg at den besvarer seg god eller dårlig, for eksempel. Det jo sånne ting som man må vite, og skal du bruke kunstig intelligens I noe av det, så må du faktisk få det inn, for den klarer ikke å se hva som inni ditt hode, liksom. Så det må være sånn veldig eksplisitt I akkurat det, og kan ikke stole fullt på det. Men jeg tror at vi skal se liksom, forskjellen på det å trene på noe på egenhånd, ikke sant? Trene på å forklare ting, for eksempel, og få noen tilbakemeldinger på det for din egen læringsdel, kontra det å bruke KI til vurdering, som på en måte blir en litt annen bort. For det, noe av de noen kule pilotene du har prøvd ut, Eva, det jo da at du har brukt en del av tilbakemeldingen eller samtalen med disse simulatorene som et utgangspunkt for en veiledningssamtale menneske eller lærer-elev. Som man har fått et par hint om hva man skal snakke med eleven om. Ja, fordi at det handler jo liksom om å gjøre ting litt effektivt, og det å så liksom bruke kunstig intelligens til å organisere og sortere data, så lenge du på en måte har en klar idé om hva kriteriene Ikke sant? At når du får ut en sånn samtale, så må du jo vite hva det jeg egentlig ser etter I denne samtalen. Kan jeg for eksempel få en oppsummering, litt sånn som jeg gjør med rapporter også, ikke sant? Jeg legger inn fulle rapporter, og så ber jeg om å få et sammendrag, for eksempel, eller få et viktig punkt, eller hva de 10 viktigste tingene I denne rapporten. Og jeg ser jo det at det vil være nyttig I en del andre sammenhenger også, å få en litt sånn støtte først, at det liksom, at du har en idé inn, da, fordi at når elever leverer besvarelser, så leverer de jo, altså det jo veldig ulikt hvordan de leverer. Og jeg tror det at kanskje det også kan bli litt mer sånn objektivt, at man ikke henger seg opp I nødvendigvis skrivefeil og andre grammatiske feil når man får en sånn oppsummering. Altså hvis det liksom forståelsen man ute etter, og ikke man skal vurdere språket, altså hvor man på å skrive da, for eksempel, men om man har skjønt ideen, så kan kanskje den på en måte sidestille folk litt bedre enn at du på en måte blir farget av for eksempel dårlig språk eller uforståelig håndskrift eller hva det måtte være for noe. Men som sagt, her det, som du sier, litt sånn gråzone kan være litt vanskelig, så jeg har liksom lagt meg på nivået med denne tørrtreningen da, akkurat som og det å øve på å kjøre en bil, og så kommer det plutselig en elg ut I veien, hva gjør du? Ikke sant? Så kan du her, det ikke noen fare når du kjører I en simulator, kanskje du kjører I elgen da, fordi du ikke vet hva du skal gjøre, men da lærer du litt etter hvert. Og det samme at når du kan trene litt I randet på å forklare ting, eller jobbe med caser, eller
sitte i en form for samtale og få noen tilbakemeldinger på og det kommer det kan jo være ting som at du kanskje ikke var hyggelig alle disse tingene må du jo legge inn i lederskriptet ikke sant, hva som forventet at du skal kunne gjøre at ikke du var hyggelig, at du glemte ting om det var ting du burde ha tatt med tips til hvordan du kunne jobbe videre og sånn og det litt sånn prøving og feiling i kommunikasjonen du har og det tror jeg at det nyttig å øve på for du får ikke så mange sjanser til å gjøre det ellers Da tenker jeg at vi skal gå inn for landing i denne episoden om simulatorer brukt i læring med bruk av kunstig intelligens. Så hvis du tar det siste ordet, Eva, og oppsummerer dagens episode. Ja, jeg tenker at når du skal bruke kunstig intelligens med formålet om å lære ting, så tenk på at det en del ting man kan trene på og få tilbakemeldinger på, gjennom å bruke simulator i kunstig intelligens og som kanskje ikke så farlig akkurat sånn, kjør det på elgen ja, helt ok da kan du prøve igjen og kanskje blir du stadig bedre jeg ser jo med de testene som jeg har fått på med nå i sommer at de som har brukt simulatorer i kurs har lettere for å bestå til eksamen rett og slett fordi de har fått trent mye Det gjelder jo særlig når vi jobber nettbasert selvfølgelig, fordi da har du mye færre muligheter. Du får ikke den øvelsen i klasserommet. Men jeg tror ellers at det vil være nyttig, så jeg slår et slag for simulatorer.